Du, Brain, hva skal vi gjøre i kveld? Det samme vi gjør hver kveld, Pinky. Prøve å overta verden. For Pinky og hans bror, vi har en plan så stor. Vi vil ta over det hele på jord. Fra vitenskapens hus, progenspleis og mus. Det er Kinky med Pinky og hans bror. Bror, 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 bror. Før natten er forbi, vil planen deres gi resultater som vil si at sjefene på jord er Pinky og hans bror. Ja, Pinky og hans bror. Hvis nattlige tablå er enkelt å forstå, med pyntelig fortalt, så ender nesten alt. Vi Pinky for Pinky og hans bror. Bror, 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 bror. Narf!